set av penger. Skal du få ordentlig kontroll på økonomien din, bør du lage egne kontoer øremerket forskjellige utgifter. Las Vegas? Ja, hvorfor ikke? Men det mest brukte navnet faktisk buffer, som kanskje litt kjedelig, men bra tenkt av mange. For en buffer kan vi alle trenge. Med flere kontoer får du organisert økonomien din bedre, uansett hva for overraskelser livet byr på.